President, takk skal du ha. La meg starte med å takke for at komiteen enstemmig går inn for de foreslåtte endringene. Forslagene vil styrke veteranene sitt erstatningsrettslige vern og gi en klar hjemmel for å fastsette forskrift om Forsvarets bistand til politiet og andre beredskapsaktører. President, ivaretagelse av våre veteraner er viktig. Norske kvinner og menn som sendes ut i tjeneste for internasjonal fred og sikkerhet skal kunne føle seg trygg på at de har et erstatningsvern som fanger opp skader tjenesten kan påføre dem. Den foreslåtte lovendringen vil gi personell som har blitt påført psykiske belastningsskader i internasjonale operasjoner etter 1. januar 2010 lik klageadgang som de som er skadet før dette tidspunktet. Dette sikrer veteranenes rettssikkerhet og bidrar til likebehandling av alle veteraner med psykiske skader, uansett skadetidspunkt. President, vi har sett at foreldelseslovens regler ikke alltid passer like godt for psykisk skadde veteraners situasjon. Forslaget i proposisjonen sikrer klare og forutsigbare foreldelsesregler som vil gjøre det lettere for veteranene å søke erstatning i tide. Reglene skal gjelde alle veteraner uansett skadetidspunkt. Dette sikrer likebehandling. President, et mindretall i komiteen har uttalt seg om forvaltningslovens anmeldelse og oppfølging av dette. Jeg er helt enig i at veteraner skal sikres forsvarlige rettssikkerhetsgarantier. Som det fremgår av vårt brev til SIOPS, vil vi forskriftsfeste at reglene om enkelvedtak skal gjelde for de sakene som nå gis klageadgang. Et høringsnotat om dette er under utarbeidelse i Forsvarsdepartementet og vil sendes på høring i løpet av våren. Det er i en rekke stortingsdokumenter slått fast at Forsvaret kan yte bistand også til andre offentlige myndigheter enn politiet. Slik bistand har blitt gitt i flere år. Behovet for og ønsket om en regulering av slik bistand har vært kjent for departementet over tid. Lovforslaget omfatter også bistand til andre beredskapsaktører. Dette kan være offentlig eide selskaper eller helt eller delvis private selskaper. Kravet er at de må ha et definert ansvar for samfunnssikkerhet, kritiske samfunnsfunksjoner eller kritisk infrastruktur. President, det er viktig at de instansene som har ansvar for norsk samfunnssikkerhet får anledning til å be om bistand. Det vil imidlertid alltid være den aktuelle situasjonen som skal løses som vil være styrende for hvilke aktører som gis bistand. Håndtering av covid-19 har vist at det er behov for en sentral mekanisme for koordinering og prioritering av bistandsanmodninger på sivil side før de her sendes til Forsvaret. I forskriften vil det derfor blant annet bli foreslått klare prosedyrer for koordinering og prioritering. Jeg vil sikre god medvirkning i forskriftsarbeidet slik at sektorhensyn blir hørt. President, la meg avslutte med at de foreslåtte endringene vil innebære forbedringer på flere rettsområder. En lov- og forskriftsregulering av Forsvarets bistand til offentlige myndigheter og andre beredskapsaktører vil etter mitt syn komplementere regulering av feltet, skape større forutsigbarhet og lede til mer ensartet praksis. Våre veteraners ve og vel har vært og er en viktig sak for meg. Jeg er derfor glad for at vi med disse lovendringene vil få enda bedre ordninger for anerkjennelse og ivaretagelse av våre veteraner.